Riktig god mandag til alle sammen. Jepp, det er helt riktig. Bak meg er det nå et bilde av Justin Bieber, og det kommer ikke til å bli en vane i mine videoer. Men det er nå en sak som gjelder... Det angår egentlig ikke Justin Bieber så veldig. En... På en måte jo, men på en annen måte nei. Men uansett... Det er altså saken om at Justin Bieber har begynt å røyke hasj, som igjen har resultert i at Belieberen har begynt å kutte seg, som jeg skal nå snakke om. Ja, helt riktig, Belieberen har begynt å kutte seg i håp om at det skal gjøre at Justin Bieber skal slutte å røyke hasj. For det første, jeg tror ikke at den kuttingen kommer til å resultere i noe annet enn at de kommer til å få et par arr oppover armen som ikke er helt lett å få bort, eller som ikke går bort. Nummer to, det gjør sånn at de som virkelig har problemer kommer til å bli hatet enda mer, og altså folk som kutter seg av mer seriøse årsaker, de kommer til å få det verre på grunn av dere idiotene av noen jævla beliebere, unnskyld språkbruket. Og ja, det var egentlig det. Jeg tviler på at den selvkuttingen kommer til å resultere i at Bieber kommer til å slutte med hasj. Ok, jeg skal bevege meg til neste evne. Ikke alltid, men i veldig mange år så er det som regel mørke rockartister som Marilyn Manson som får skylda når det skjer noe gærent. Altså, jeg tok bare Marilyn Manson som et eksempel, nå Marilyn Manson, Ozzy Osbourne, Rob Zombie, Alice Cooper. Det er liksom sånne artister som får skylda for at folk kutter seg, for at folk tar selvmord, fordi at folk går på skole og dreper medelever. Ja. Og så videre, og så videre, og så videre. Jeg begynner virkelig å sette litt pris på Justin Bieber for en gang selv, for nå er det virkelig... Nå er det virkelig bekreftet en gang for alle. Det er ikke bare mørke rockere sine tilhengere som gjør idiotiske ting. Så tusen takk, Justin Bieber. Og jeg håper at jeg snart kan lese om at du går over til heroin. For da ble det kanskje kvitt av Belieberen en gang for alle. Jeg har egentlig ikke noe mer å si. Det er bare sånn... Belibera, jeg tror virkelig ikke at Justin Bieber kommer til å slutte å røyke hasj, bare fordi at dere kutter dere. At dere kutter dere, det går egentlig utover en par, det går kun utover dere selv. Og når dere er så dum, så håper jeg at dere, Belibera som er i Norge, gjør det samme som dere gjorde i år. Nei, som dere gjorde i fjor. Spreng over veien når dere tror at Justin Bieber kommer i en bil som har sorte rute, spreng ut i veien så fort du kan, og så satses på at jeg ikke er litt ferdig om noen måneder. Jeg skjønner at jeg begynner å bli mer og mer glad i livet nå. Og så revlages.